Kom igjen. Opp. Ja, da. Nå, sett deg ned. Ut med flere nå. Sett deg ned. Ned, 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 opp! Kom igjen! Ja! Kom an! Tre! Kom an! Ja! Sett deg ned! Ja! Få brystet frem, få det frem. Tre! Kom igjen! Ja da! Ja da! Trekk! Pisseløt! Kom her nå! Bryst ut! Bra da! Bryst ut! Kom igjen! Ja! Lett!